vi tar fordelen der. Det en veldig bra dømt fordel. En mot en nå. Og den sitter I mål. En meget god kontering det. Det starter jo med at Valdres nummer 3 José Maria Cruz Marin bryter. Han har vært god I midtforsvaret til Valdres. Selbakk blir hardt straffet for jeg vil ikke si egentlig feil. Og det en overgang. Og elegant gjort av Kai Spence, som kan utfordre. Den går ut til Spence. Og finter seg lett forbi der og setter fart. Det disse situasjonene her som så farlige. Skuddet, tar med seg Spence ute til høyre I stedet, mot Farstad, finter seg forbi, kommer seg. Det var en kampfiksing-sak der, men det har jeg ikke helt skilde på, så det skal jeg. Passningen til Denjania på svak, og Linn Nielsen tar over, Spence, Høgli igjen, Spence igjen, nå det her kan bli farlig, Spence med mat. Susende takling, men Valdres plukker opp og kommer på nytt, godt løp, men blir ikke brukt. Kommer ut på kanten, prøver å slå inn. Og klarer å komme seg. Kommer Spence, han de må stoppe. Det han som farlig nå. Kommer innlegget. Og Jagbamen krosser der. Kyle Spence, nummer 10 på Valdres. Som alltid god for Valdres å få ballen der. Og ut på 45. Denjani mister. Og Spence har muligheten ute til høyre, har tre mann inn I boks. Shadows spiller til han også, men Spence bryter. Linn Nielsen, nå setter de fart her. Ut mot Spence på høyre kanten. Kan gå for innlegget, ta med seg. Slår av Foss. Prøver å spille tilbake til en keeper, og der Spence, han snapper den. Det her kan bli farlig, runder Sloroffas, han går ned, dommer sier ingenting, Spence har fortsatt ball. Jonasen, og da blir det litt vanskelig. Kommer Valdres igjen, drar seg inn I banen, setter fart. Godt gjort. Og Spence setter fart, har seg to mann, kommer seg forbi to, her går forbi tredje mann også. Innlegget kommer, og der midten, spiller den til Spence, fin passning. Spence har på seg Farstad, innlegget, treff. For sesongen, I det Valdres spiller seg fint fremover. Spence, Kyle Spence, blir holdt og får frispark, og det vel kanskje et gult kort, dommer. Elegant, Føglin Hauge, som hadde den tekniske finessen der. Dyve, som har en god venstre fot, trær den igjennom til Kyle Spence. Som trær forbi. På oppvarming, det har jeg ikke helt fått med meg, men her kommer Valdres. Nå må Spence. Spiller videre, innlegget, skuddet, oi, så. Å ha to så sterke og rutinerte midtstoppere som Marius Edvardsen og Martin Rosenkres. Det har vært litt sånn den sesongen her også. De har vært helt på høyde med motstanderne sine I starten, I hvert fall på hjemmebane, og så har det... Ja, og det hjemme I gang. Kyle Spence igjen. Har en god mulighet. Og legg til... Kommer over på motsatt kant. En mot en der. Prøver et skudd, men det... Du dratta lett på, og der kommer Valdres igjen. God spiller. Rask engelskmann for Valdres. Det var bra lagt tilbake der til Ryan Time. Kyle Spence som får tieren på Valdres. Og da kan Kyle Spence gjøre noe. Men Valdres får rydda unna. Langt fram til Noah Spence, som den store playmakeren på Valdres. Og kontroll. Valdres
Står fint etter. Prøver å legge en der. Danser rundt med selvbakspillerne. Ek som står og tar imot disse ballene I mellomrommet og har god kontroll. Legger han også. Og så var det vel offside der. Og så kommer Valdres Stavling. Hvis de satser voldsomt offensivt som sjetten gjorde det der egentlig. Slår langt, men det en meget presist pass. Passning. Kommer ut til høyrekanten. Han setter fart. Og slår inn. Og det en fin redning av Victor Kristiansen. Bra spill av Valdres der. Som kunne ha stått 1-0. Det en god heldig der, Valdres der, som får lagt den igjen. Nummer 8, ut på kanten, dobler med Bay.